Ingrid Gromsvik. Så er jeg klar. Da det den som ville da ligge på en plass så langt i hovedplass. Jeg går til skulderen, cirka. Skjelvoen og Melle er ikke klare. Det stod 205 om den bommet på åpningen, tror jeg. Han der så åpnet høyest. Et halvt minutt på siden. Fire løfter igjen nå av mesterskapet. Kom igjen! Oi! Da ligger du fortsatt på en annen plass. Den er fortsatt. Ja.